Velkommen tilbake til at vi sjekker de absolutt kuleste tingene man kan gjøre i Oslo. I dag har vi med oss den fantastisk dyktige og flinke og morsomme Magnus Våler. Ja, store forventninger nå. Skulle gjerne ikke hatt det reaktet på, men det går bra. Det litt uheldig. Du får gjøre så godt du kan. Hei! I dag skal vi gjøre noe jeg hadde lyst til å gjøre kjempelenge. Helt siden jeg først så det faktisk, og det er da floating. Det er et ganske sykt konsept, fordi hele greia er at du skal legge deg i et lydtett egg fullt av vann. Og så skal du bare ligge der og kjenne på tankene dine, og det er de eneste sansene du kjenner på. Så det skal tyde seg veldig sunt. Har du noen tanker? Jeg er støl, så jeg håper at stølheten forsvinner. Ja? Det var digg. Det skal jo være bra på musklene, så jeg har troa. Hva med deg? Har du noe? Jeg har ikke så store forventninger egentlig. Jeg bare gleder meg til å se hva dette innebærer. Jeg må ærlig innrømme at jeg vet ikke hva slags forventninger jeg har. Dette blir veldig, veldig spennende. Det skal tydeligvis være veldig sunt, så la oss bare sjekke ut det her. Let's get it! Let's get it! Tankene tar meg til Thailand, tar meg til Asia. Og hva er det som skjer der? Jo, der er det massasje. Og det liker jeg. Det er deilig. Det er sånn, akkurat nå så føler jeg ikke så mye, og det er kanskje meningen. Mens jeg ligger i egget, så tror jeg at jeg kommer til å tenke på hva i all verden skal jeg spise til middag når jeg kommer hjem. Og så tror jeg kommer til å irritere meg over at jeg kommer til å tenke på den tanken. Og så tror jeg at mens jeg ligger her, kommer i ett med vannet, kommer i ett med saltet, merker nesten ingenting, har fått en saltdråpe i munnen, den forsvinner, og etter hvert så er det plutselig, det har gått en halvtime. Hvor er den halvtime blitt da? Og så merker jeg at lokket åpnes, det har gått en time, og jeg har ikke tenkt på noe som helst. Det håper jeg. Jeg tror det er sånn på tide at man tar av seg den tunge ryggsekken som man går med hele tiden. Uansett, selv om man kanskje føler seg veldig fri og frank og freidig, så har man den lille ryggsekken på, så det tror jeg blir deilig. Å bare ligge der og være helt i ett med naturen. Jeg tror oppriktig jeg har en superkraft som heter tomt hode. Ok. Altså, jeg er veldig glad i å meditere. Jeg gjør det mye. Og det tror jeg kan hjelpe veldig mye når jeg kommer inn dit. At hodet mitt ikke kommer til å gå automatisk til alle de tingene jeg skulle ha gjort, eller mangler å gjøre, eller sånne hverdagslige ting, men heller at jeg kommer til å greie å være en passasjer i filmen i hodet, og ikke en regissør. Ja. Ja, for der er vi har jo snakket om tidligere, der er jo motsatt. Fordi jeg klarer jo ikke å faktisk tømme hodet helt. Jeg må jo helt inn 10.000 tanker som går igjennom. Så jeg lurer på om jeg bare kommer til å få helt sånn panikkattack og bare riste, for jeg har for mye tanker. Altså, hvis det er noen folk som kan liksom være sånn hate it or love it, så føler jeg det er sånne folk som meg. Så jeg er spent på akkurat det. Men vi har jo prøvd tidligere da, ja. På noen steder vi har vært, å bare nyte stedet i stedet for tankene. Og det går jo litt på det samme her, bare at det er ikke en utsikt du skal se, men det er en utsikt du på en måte prosjekterer selv, da. Ja. Jeg tror... Det er en fin måte å tenke på det. Ja. Ok, så da er det stats og peer om hvem som får tank 1 til one and only, egget. Det ser jo ut som en rom... Det er jo romskip. Det er jo veldig romskip. Nå, er du klar? Ja. Skal vi ha tvungen saks? Tvungen saks? Ja, jeg er første da. Ok, greit. Du må ha saks. Ok. Stein, saks og pil. Stein, saks og pil. Stein, saks og pil. Jeg visste det. Gratulerer. Jeg er ikke sur. Du kan få også. Nei, jeg er ikke dårlig taper. Jeg er mye støtt. Jeg er ikke dårlig taper.
Ja, men du er høyere. Nei, du er lavere. Du er lav, altså. Noe høyere på livet? Jeg er høy på livet. Hvor lav var du egentlig? Hvor lav var du? Sikker på du ikke vil ha den? Nei, jeg er høy på livet. Skal bare gå på personangrepen. Hvor lav er du da? Hvor lav er du egentlig? Nei, men jeg er klar til å ta den andre, jeg er sikker. Vi er to lave menn mot en voksen mann. Jeg ser ikke noe med det. Det var siste du så av meg. Nå ser jeg i Vietnam. Jeg har ikke vært der da, men så mangler vi litt sånn tuting i gatene, så er vi der. Ja, pulsen er liksom gått ned 5 hakk. Ja. Ikke mer, jeg skal med hakk på en pleier. Hvor mye har du hvileslag i? Du kan kanskje sjekke det? Nei, jeg skulle da. Da jeg åpnet ruka, tok taket bort, spaserte inn i vannet, som var perfekt kroppstemperatur på fingerspissen. Satt meg oppi som et lite barn som skal bades, for det følte jeg at jeg var et lite barn. Og så la jeg meg ned på ryggen. Og det er alt jeg er vant med når jeg legger meg ned på ryggene i havet. At jeg synker med en gang. Jeg er for feil. Det gjorde jeg ikke nå, og det var utrolig deilig. Det var veldig uvant.
Og tenkte sånn, det er sånn det egentlig er å kunne flytte. Det første jeg fikk lyst til å komme ut herfra, det var å spise godteri. Det var det. Jeg var så rolig, jeg måtte komme tilbake igjen. Det beste med å være i Norge var å slappe helt av. Av seg selv, ikke noe kroppen tvang seg selv til å gjøre, men at det bare var helt naturlig. At det bare kom. Mm. Og så det verste var jo at jeg trynet på rulleski for noen dager siden. Mm. Og det såret der, det fikk seg noen saltdropper inni, men det merket jeg ikke til, i starten. Det kom cirka halvveis, etter en halvtime. Og da klarte jeg ikke å tenke på så mye annet enn den utrolig intense smerten, for det var ikke akkurat lite salt i det vannet der. Ja. Men jeg beit henne sammen, jeg, fordi vi med rødt hår har jo større smerteterskel, så det var ikke så stort problem som det kunne vært. Jeg følte det fløyt i verdensrommet, lurer jeg. Eneste jeg kan, beste måte å beskrive det på, faktisk. Hele opplevelsen synes jeg var veldig rar. Det var helt annerledes enn noe jeg egentlig har gjort noensinne før. Så når du går opp og liksom åpner opp og legger deg oppi, så jeg for meg at det bare var som å ligge i vanlig vann egentlig, men du bare lå der og fløt og følte deg helt vektløs. Og når lyset da går av og alt blir bare helt svart rundt deg, så altså, sikkert helt forskjellig hva folk føler. Jeg følte det lå et helt svart hav med bare evig rundt meg, med bare svart og mørkt. Så det var veldig spesielt. Men jeg er jo en type som ikke helt klarer å slappe av, så det tok ikke veldig lang tid før jeg ble rastløs, så måtte jeg liksom begynne å spinne litt rundt da jeg satt meg opp og tok en pause. Men så tenkte jeg, faen ja, nå skal jeg skjerpe meg, nå skal jeg faktisk gå fullt out. Så etter jeg hadde spint litt, så lot litt rundt i boksen, så bare la meg ned og begynte å fokusere på pusten, og så lot jeg liksom, jeg ser veldig mye bilder når jeg lukker øynene, så jeg prøvde bare å fokusere på det jeg så. Og det var helt spesielt, fordi du kunne på en måte helt leve deg inn i bildene du så foran deg. Og dette, mens du åpner øynene, så blir det på en helt annen måte når du liksom ligger med lukte øynene og ser bilder. Men det jeg så da, som var veldig, veldig spesielt, jeg vet ikke om det er noen dypere tolkning bak det, men jeg så bare meg selv som gikk gjennom et sånt gammelt slott, dette her store gamle slottene, sånn type Harry Potter-slottene. Og så en gang så gikk jeg lukket skap, sånn gamle herskapsskap. Så det var veldig spesielt, men ganske fint. Og så hørte jeg kirkeklokker, det var også ganske fint. Nei, men du er ikke psykolog, altså. Helvete. Ok, folkens. Da skal vi rate opplevelsen. Ja. Hva tenker vi? Skalaen går fra 1 til 10. Oi! Skal jeg begynne? Og 1 er dårlig, og 10 er veldig bra. Ok, da kan jeg begynne. Ja. Jeg har lyst til å gi den en... på grunn av mine skavanker, så trekker jeg den ned. Dessverre. Og da mener jeg... sår. Mm-hmm. Så gir jeg den 80. Okay. Fordi at har du vondt, så gjør det vondt. Men har du ikke vondt, da er det bare digg. Ja, det er jo det. Det er digg. Du brukte ikke vaselinen? Nei, jeg brukte ikke vaselinen til det. Jeg brukte det sånn. Okay. Nei, altså jeg synes det var positivt og overraskende. Jeg tenkte jeg skulle drive og stresse med å ikke drukne, holdt jeg på å si. Men så la jeg meg ned, og det var varmt, og det var godt. Og veldig trygt. Altså, jeg følte meg veldig trygg der inne, og det hjelper litt når du skal ligge kliss naken og flytte rundt. Så jeg vil gi deg en 8,5 av 10. Nei, så ikke sant. Jeg er spent. Ja. Nei, jeg synes også det her var utrolig deilig og unikt, men jeg må ærlig innrømme at jeg ble litt rastløs etter hvert. Det kommer ikke som noe sjakk. Nei. Så derfor er jeg nok litt streng på det. Jeg synes det var veldig deilig, komfortabelt, men jeg tror det blir en sekser for min del. Jo, men absolutt noe jeg kan anbefale å teste ut, og hvem vet, kanskje blir din favorittgreie. Vi ses neste episode, når vi tester enda en kul ting man kan gjøre i Oslo. Vi ses. Ha det. We still got the rhythm, put the cash inside the bag. Gotta learn to beat the system, gotta turn the tide around. Everybody's searching.